godt fiske, sant? Men når du kommer opp i Lofoten og skal være med på skreifiske, så er det viktig for fiskeren å på en måte få fisk. Men før fiskinga, han får ikke fisk hvis han ikke har seg et godt nummer kvelden før. Da når du mønstrer på båten, så sier de opp i Lofoten: har du fått noe godt hall i natt? Og nå snakker vi om, er du klar? Ja. Opp i Lofoten finnes det fisker, mange fisker, skitne fisker. Hele Lofoten er full av fisker, finner farlig og dra dem på. En er for liten, den lar vi gå, en er for stor, den går vi ifra. Men alle andre tar vi med oss heima, og krysse gresset får vi drømme på. Og så, etter vi har spist en god middag med lofotorsk, så må vi ha dessert. Fortell oss den vekste jordbær, røde jordbær, hele verden. Jordbær, vingestrå, og dra dem på. En er for gammel, den lar vi stå. En er for grønn, den går vi ifra. Men alle andre tar vi med oss hjemme. Og lever lykkelig med så